Da har vi fire fine hoppere her sånn nå, som skal utfor. Det er klasse 10 år og yngre. Og det er fire hoppere som skal utfor her. Og da er det Marius Jonsen, som er første hopper. Og da hopper vi på signal fra han som står på hoppet og vinker med flagget. Da han vinker, så er det klart i bakken. Marius, opp med slett. Sånn ja, der. Da kommer førstemann, Marius er i farta. Strålende hopping. Applaus på sletta, ja. 13 meter. Det er rett på, ikke prøveomgang i dag. Det er rett på. Alle har hoppet ganske mange hopp i forkant, og jeg har fått beskjed av juryen at det er rett på første omgang, og det er tellende hopp allerede nå. Da er Ingeborg Vie, start nummer 2. Klokkhopping altså. 10,5 meter, dere. 10,5 meter. Det er mye god hopping. Det er veldig moro å se. Alle her har hatt en fantastisk utvikling i løpet av sommeren. Og det er så svære, gode og trange bindinger, og det tar litt tid å spenne på seg dette utstyret. Men det har vi tid til. Da er det klart i bakken. Han har fått sitt signal. Det er start nummer 4, det er Håkon Vie, klasse 10 år og yngre. Lange hopp, 14 meter. Det er ganske langt i den bakken her, det. Marius Jonsen. Marius, opp med skia, så bruk tiden du legger magen ned på. Sånn ja, legg opp, legg opp. Sånn ja. Nå bruker du tid. Da har han fått klar signal. Marius kommer. Lengste. Kjempehopping her nå. Spiker er veldig imponert. Neste hopper gjør seg klar. Og her ser dere at det vil variere litt på farta, men sånn er det i skihopp i dag. Her kan den enkelte løper bestemme sin fart. Det er Ingeborg Vie som står med 10,5 meter fra første hoppet. Ny hoppe gjør seg klar. Det er start nummer 3 med 14 meter fra første omgang. Daniel Egeland. Fått sitt. Start nummer 4. Håkon Vie. Han hadde 14 meter i første omgang. Og han konkurrerer hardt med Daniel, som satt 14 i andre. Så får vi se hva Håkon får i andre. Og det er klart i bakken. Nummer 1 her i kveld,
Marius Jonsen, 10 år og yngre. Og bakken er klar. Den kommer. Wow. 37,5 meter. Jonas,